I'ma come around with this show now. You don't want the sound yet to blow. This the season for the new. Yeah, yeah, check the timing. It's like I'm rhyming. The timing is violently right. All I write is sound silent. I fight to gain my own. I sight through sights of fame. What I gain if I lose my soul? A name. Closing blinds to blind pain. All I find is more of the moral shame that was hiding behind it. My ego driving me down the road. Finding this way is combining. But y'all, check the timing. Yeah. I'ma come around with this show now. You don't want the sound yet to blow. This the season for the new. Yeah, yeah, check the timing. When the game is going on so loud, you will never know if you don't. Turn around, take a look. Yeah, yeah, it's time. Check the scenery, I'm in it to get with all that this is for me, but I'm conscious of the nonsense that it brings for the sponsors. I might just take it or leave it, break it or breathe it, fake it or read it in. Looking around to see if I see real or man. It's a game, I'm the wheeler, riding around in the town that I'm called to build up. I'ma come around with this show now. You don't want the song yet to blow. This the season for that new. Yeah, yeah, check the timing. And when it hits the floor, we go so loud. You will never know if you don't. Turn around, take a look. Yeah, it's time. I go with my own. It's the way that I go. Taking my time. Like, I'm golden on fire. Shaping me to be the man. Here I am, no cover. Hva skjedde her, da? Det her må være det drøyeste noen har gjort på The Voice noensinne. Det har jeg ikke vært med på før. Hva heter du? Endre. Change. Artistnavnet mitt. Altså, det her er en låt jeg har skrevet sjøl. Så du melder deg på The Voice. Du finner ut du skal rappe, og du skal lage egen låt. Hvor store baller har du egentlig? Er det her den sjangeren du vanligvis opererer i? Altså, jeg føler jeg kan gå i mange sjanger. Så soul, reggae, ja. Jeg kan bevege meg litt forskjellige steder, ass. Men, ja. Men det er rap, liksom. Ja. Er du hypp på en utfordring, eller? Sør. Men du er, jeg hørte på refrengene dine, Hoxa. Du har jævla kul stemme når du synger òg. Der har du masse du kan gjøre. Men dette her var liksom en hiphop-låt. Og så var jeg liksom, jeg forventer ikke at hvis noen kommer opp her og så rapper dem, så tenker jeg ikke at det skal være, i hvert fall ikke for meg, tenker jeg ikke at det skal være dritfett. Men jo, det var dritfett. Det var dritfett. Tusen takk, ass. For meg også så var det i de refrengene hvor jeg fikk høre enda mer melodisk fra deg, at jeg liksom ble sånn, ok, dette er spennende. Det er en som kom på The Voice og rapper. Kan jeg trykke på det? Er det lov? Og så får vi inn det melodiske, og jeg hører at det bor sangkvaliteter der. Så blir jeg dette her. Hvis du tør å utfordre så mye, så har jeg lyst til å leke. Og da måtte jeg bare bli med på det her, så. Ja. Ja, det var greit å høre de andre greiene også. Men altså, når du drev med rappen din, så får vi jo et veldig klart bilde av hvordan timingen din er. Ikke sant? Den er jo helt sentralt. Ja, absolutt. Og der man virkelig får høre de små klippene med litt sang, der det var litt mer sang, var utrolig bra. Så nå har du egentlig bare å ta et valg.